I oktober 2013 var Pilgrimsledens venner på tur til Veien kulturminnepark og Ringerike museum ved Hønefoss. Veien kulturminnepark er en spennende opplevelse knyttet til gravfunn på veien fra eldre jernalder. Alle severdighetene er samlet i det nye museet, som har utstillinger for en tidsepoke på over 2000 år. Jeg heter Marte. Jeg skal først gi dere en introduksjon her rundt modellen om stedet her. Da er vi jo her nå, i museet. For det her er jo da modellen over hele kulturminneparken vår. Huset dere ser her er da Langhuset, som er der ute. Det er bygd opp igjen i de samme stolpehullene som det originale huset sto i. Langhuset er bygget opp slik en tror det kan ha sett ut ved Kristi fødsel. Langhuset er ikke et ordinært gårdshus, men en hall som har huset en høvding og husfrue. Dette langhuset vi snakket om det i Lofoten, det er vel antageligvis det største kanskje i Norge eller Nord-Europa. Det er nok en del lenger. Ja, det er dobbelt så langt. Ja, ja. Men så er det jo også 1000 år yngre. Ja, det er nok det. Ja. Så byggeskikken utvikler seg på 1000 år. Å ja, det er helt sikkert. Museet ligger nær det vakre gravfeltet med over 100 gravhauger fra bronsealder til yngre jernalder. Den gikk så veldig fort ut og så lenge rundt. De har forskjellig vekt ettersom hvor fint du skal spinne. Det er lin, ja. Det er lin, det er ikke ull. Nei, det brukte de ull med å håndtere den også, eller var det bare lin? De brukte ull også. De gjorde det, Det var bygd rødt og null. Fordi huset brant helt ned, så var det veldig lett for arkeologene å finne alle stolpehullene, for da var de fylt med det treverk. Og derfor så har vi også bygd det oppi der. Så når dere ser på stolpene, så er de rektangulære. Og det var veldig tungvint, fordi de hadde ikke sager på den tida. Sagene kom først med vikingtid. Så de har da brukt øks for å kløyve formen på den. Så det hadde vært mye lettere å bruke runde stolper når tømmeret er rundt fra før. Men de har altså tatt seg bryet med å gjøre den rektangulær. Til lunsj var det vikingsuppe og øl. Ringerike museum har tilhold på Nordrehov gamle prestegård, som er fra slutten av 1500-tallet. Det dere altså kommer inn i nå, det er Ringerikes museum. Men opprinnelig er det altså bygget som Norderhov prestegård, altså sogneprestens bolig. Han som arbeidet i kirken, men som bodde her i huset med sin familie. Men her på Ringerike har vi altså Anna Kolbensson. Hun var gift med Jonas Ramus. Det var en teologisk tungvekter i Skandinavia på 1600-tallet og på 1700-tallet. Han skrev betydelige verker.
Han var kjendisen i sin samtid, og hans bøker kom i store opplag helt fram til slutten av 1800-tallet. I 1716 så angrep Karl 12. Norge i mars måned med tusenvis av soldater. Her kan dere se at Karl 12. ledet selv en styrke på ca. 3000 mann, gikk mot Kristiania. Hans general Mørner ledet 4000 mann, gikk inn helt syd i Østfold, nord for Fredrikstad, Sarpsborg, kom til Moss, og så møttes de to styrkene rett utenfor Akershus festning. Og de hadde absolutt ingen problemer med å ta ikke Akershus festning, men de tok selvsagt hele byen Kristiania. Karl 12. og de aller fleste av hans soldater ble værende i Kristiania, men han sendte sin oberst Aksel Løven, som leder for 600 karolinere, Karls soldater, som skulle angripe de norske soldatene ved Hjelbæk skanse. Anna Kolbjørnsdatter og Jonas Ramus liker vi å tro at satt i dette rommet og var relativt ukjent med at de svenske soldatene var i anmarsj. Muligens hadde de fått informasjon et par timer i forkant. Og så gikk Anna ut og så at på den snødekte gårdsplassen så var det tjukt av fiendtlige svenske soldater, tungt bevæpnet. Og da var Anna omtrent 50 år. Og hva kunne en dame på 50 år gjøre mot 600 bevæpnede soldater? Det var nødvendigvis ikke særlig mye. Og da liker vi å tro at hun prøvde å hindre at gården ble brent, prøvde å hindre at gården ble plyndret, at de skulle fare ille frem, at de skulle drepe de som bodde her. Det ser ut til at Anna ga aksept for at de svenske offiserene kunne komme inn. Men 600 sengeplasser hadde jo dog ikke dama, så resten av de svenske fotsoldatene måtte slå teltleir for natta ute på den snødekte gårdsplassen. Hun har nok gitt alle disse ca. 600 svenske soldatene det hun hadde av mat og drikke. Og så sier da selvsagt myten at hun var imøtekommende for å nøytralisere de svenske soldatene og servere de beruset, slik at de i beste fall ble stridsudyktige. De la seg til å sove. De var relativt sikre på at de norske soldatene var ganske langt unna. Men på det tidspunktet så var de norske soldatene faktisk allerede på Stein gård, midt på Steinsletta. Disse anslagsvis 200 norske soldatene stormer inn og angriper ganske plutselig og ganske med en gang. Og det blir et blodbad, kanskje i særlig grad ute på gårdsplassen, men også inne i dette rommet, hvor man faktisk regner med at over 100 svenske soldater ble drept i løpet av en times tid. Presteboligen er kjent for minnesamlingen etter dikterpresten Jørgen Moe. Ikonsamlingen er en av de mest betydningsfulle i Norge. Den rommer russiske og sydeuropeiske ikoner, og mange er fra 1400-tallet. Du må komme og ta med sprekken. Jeg må ta med den. Det er jeg som tar det. Det er jeg. Jeg skjønner ikke. Prestegården er uløselig knyttet til slaget på Nordrov natten til 29. mars 1716, og Anna Kolbjørnsdatter. Hun bodde her sammen med ektemannen, prest og historiker Jonas Ramus. Nordrov kirke er oppført i andre halvdel av 1100-tallet. Her hviler salig i Herren magister Jonas Ramus, fordum sogneprest til Nordrehovs menigheter, som med sin hustru Anna Kolbjørnsdatter havede disse børn.
regner nok også med at det har vært stavkirker her tidligere. Foreløpig var det bare en langkirke, og som dere vet så er alltid inngangen mot vest, og koret og apsisen mot øst. Og først altså sånn mot slutten av 1800-tallet så ble Nordre kirke utvidet, den ble oppbygget til en såkalt korskirke. Koret og apsisen flyttet en del lenger mot øst, taket hevet, større vinduer mot syd, etc., etc. Og Jonas Ranus ligger her sånn. Det er altså de originale eikekistene i nedre halvdel og de originale håndtakene. Men fordi man kunne se dem tidligere, så er altså den øverste delen her sånn snekret nye sånn på midten av 1950-tallet.